Ja, velkommen til Women Learn Tech. Det en podcast som utgis av Silva Ceres, min store heltinne. Og i dag så får jeg lov til å være hennes vikar. Jeg heter Nina Hansen og har fått med meg i studio en veldig spennende dame fra nord, Ina Trellnes, og du er leder for Visit Plura. Velkommen. Det stemmer det. Tusen takk. Veldig trivelig å være her i dag. Velkommen. Og den podcasten her er jo for å prøve å løfte da, kvinnelige forbilder og ledere og møte folk som inspirerer oss og kan inspirere andre. Så jeg er ekstremt glad for at du har kommet helt fra Mo i Rana for å være sammen med oss i dag. Før vi starter litt, Ina, du har jo en lang bakgrunn fra helsevesenet. Kan du si litt om deg selv, så lytter han for å bli litt kjent med deg? Jeg kommer jo fra Mo i Rana. Jeg er like ut for Mo i Rana da, i en dal, og flyttet da hjemmefra når jeg var 15, og begynte da som sommervikar hos et bofellesskap for demente. Og skjønte jo tidlig da at omsorg var noe som lå nært mitt hjerte, og bestemte meg derfor å gå videre med sykepleien. Så jobbet jeg i helsevesenet i 10 år, før at jeg kjente at nå må jeg ta steget og tørre å gjøre noe annet, hvis ikke så kommer jeg til å gro fast. Og det var ikke det at jeg ikke likte helsevesenet, det var bare det at jeg skjønte at du kommer ikke videre. Og jeg har brenn inne med så mye, og har lyst til å være med på så mye, sånn at da måtte jeg på en måte ta steget ut i det ukjente, før at jeg kom til det punktet der jeg ikke tort. Og dette var i 2019, det var et slags sånn paradigmeskifte i livet ditt. For hva skjedde egentlig da? Ja, det var egentlig i 2017 begynte jeg å jobbe i Every Fraud Prevention, så med kortsikkerhet. Og parallelt med det så startet vi opp Visit Plura, som da er et grottedykkesenter, verdens første arktiske grottedykkesenter, basert på Plura-grotta, som er Nordeuropas største vannfylte grotte, som tilfeldigvis ligger i hagen vår. Wow! Så du fant egentlig og skapte din egen drømmejobb ut av ingenting, egentlig? Det stemmer det. Jeg var litt usikker i begynnelsen på en måte, det å ta steget fra helsevesenet og inn som selvstendig næringsdrivende. Så mens jeg gikk etablere kurs og framprogram og søkt kunnskap, så holdt jeg meg ennå i den andre faste jobben da, frem til i 2019. Da gifte jeg meg med Jani Santala, mann i mitt liv, inne i grotta, inne i Plura-grotta. Så vi dykket da inn en halv kilometer inn i fjellet og satt verdensrekord, world's largest cave wedding, altså waterlocked wedding, med 69 gjester fra 11 land. Wow, nå skulle vi egentlig hatt applaus her, og jeg er jo så heldig at jeg har også møtt mannen din, og han er jo verdens beste dykker, tror jeg du har sagt til meg. Han er i hvert fall Skandinavias best kvalifiserte. Han har 119 ulike sertifikater og utdannet mer enn 1000 tekniske dykkere. Så hva er det folk opplever når man kommer til dere og du lager en... For dette er jo turisme, og det er bærekraftig. Det er det. Hva er det for noe det handler om? Det handler om er egentlig bærekraftig i mange perspektiver. Sånn at både det med familiegården, det med å ivareta plassen og bygge noe der oppe der ingen skulle tro at noen kunne bo. Det er bare 20 minutter fra flyplassen i Mo i Rana og Røsfold Lufthavn, men å komme seg dit, du kommer ut dit der det er 5 kilometer til nærmeste nabo, og det er bare natur rundt deg. Så opplevelsen av å komme dit og møte oss, som er vertskapet, det er en del av det. Så har vi overnatting selvfølgelig, vi har en lounge der vi serverer kanskje Norges beste gin tonics, og den største samlingen i Nord-Norge med belgisk øl. Så vi har på en måte spesialisert oss på mange små ting. Mannen min er også kokk, har jobbet 15 år som kokk, og har spesialisert seg på røkt mat, altså langtidsrøkt, varmrøkt, kylling, kveite, selvfølgelig rett fra fiskerne i havet. Vi har kontakt med, altså direkte kontakt med fiskerne på Helgelandskysten, så vi henter råvarene lokalt da. Så det er egentlig helheten både med magi over vann og under vann. For grotta i seg selv er jo det som skapt grunnlaget for bedriften. Det er på en måte det som andre så på som et høl i bakken, og ikke trodde at vi kom til å klare å bygge noe rundt, har blitt en verdenskjent attraksjon. Ja, gratulerer, for jeg får jo lyst til å reise med en gang, for jeg har jo sånn paddy-dykket-sertifikat, så dette er absolutt spennende, altså.
turistmål. Hvordan var det da du startet dette firma, og så kom jo pandemien og stengte ned hele verden? Og hvordan var det å være gründer og nystartet akkurat da? For du hadde jo mest utenlandske turister, forstår jeg? Ja, vi hadde rundt 85% utenlandske gjester, og jeg hadde sluttet jobben min da, den Evry-jobben som jeg trivdes i den også. men sluttet jeg den for at jeg så at ok, det her kan begynne hvis vi sats og går all in. Sluttet den da i september, så var vi på reise da egentlig hele den vinteren, og kom tilbake 1. mars etter å ha vært på dykkemesse og promotert rundt omkring i verden. Startet da med gruppa fra Mexico, som kom 7. mars, og den 13. så stengt alt ned. Og da sto vi jo der med en gruppa med meksikanere, 12 stykker, og egentlig alle havna i tilbakevirkende, altså karantene med tilbakevirkende kraft, og vi måtte være kreative. Heldigvis hadde vi jo vært i lag hele den gruppa ganske lenge. Vi hadde vært i lag hele tiden, og vi har 5 kilometer til nærmeste nabo, så det vi gjorde var jo å basere opplevelsene på det vi har i nærområdet. Så vi tok dem jo med opp på fjelltur, drakk kakao med rom, gjorde det beste ut av det. Og vi ser jo at De aller siste turisterne, og vi ser jo at de har jo booket nå i 2022, så de kommer jo tilbake igjen. Og det er jo nøkkelen da. Men når vi leverte de på flyplassen, så var de siste som kom med på flyet før at flyplassen stengt. For Mo i Rana lufthavn stengt. Når jeg gikk ut av lufthavn da, så sto NRK der med mikrofon og sa, ja Ina, hva kjenner dere hvis vi plurer om at Mo i Rana lufthavn er stengt? Hva tenker du nå? Så kritisk var det faktisk. Og det var en bra medietrening da. Du fikk jo en flying start og gikk jo kanskje ganske langt ned i starten, men så kom de norske turistene oppover. Mm. Hva skjedde? Nei, vi har jo vært heldige. Det norske markedet har jo vært veldig støttende gjennom pandemien, og samtidig så har vi jo kunnet stoppe opp og gått gjennom drifta, laget en helt ny bærekraftsplan. Vi har en 20-siders bærekraftsplan der vi går gjennom alle de ulike bærekraftsmålene. Vi har nå forbedret infrastrukturen, og på en måte i krisen når alt stopper, så er det det å stoppe opp og tenke, ok, hva gjør vi nå? Permitterer vi å sette alt på pause og finne oss en annen jobb? Eller skal vi prøve å holde momentum og gjøre noe med det vi kan? Sånn at vi har jobbet gjennom hele pandemien fordi om vi har hatt veldig redusert omsetning og mange kanseleringer, bare i løpet av det siste året over 1 million i kanseleringer. Og det uten de som ikke har boket da, på grunn av at de sett på gjerdet og visste at de ikke kunne komme seg inn i landet. Så vi har bygd opp lounge, vi har knyttet kontakter i lokalmiljøet, vi har holdt prøvedykk for lokale dykkere, altså bare vanlige prøvedykk i basseng, sånn at vanlige folk skal få lov til å se hva er verden under vann da. Så bruk tida på forskningsprosjekt blant annet med nabokommune. Og i forrige uke så sto du på en svær næringslivskonferanse i Mo i Rana som heter Drivkraft, ja. Og snakket om grotteindustrien, som ja. Du kaller det. Det er jo litt for å få folk til å våkne litt da. Det å skjønne at reiselivet er ikke en kosenæring. Det er faktisk en industri som skaper arbeidsplasser og verdiskapning i distriktene. Og det å ta Helgeland, som er en fantastisk region med stort potensiale, fra potensiale til faktisk verdiskapning. Og bærekraftig verdiskapning. Det er det som er våres jobb, og da må vi samarbeide. Så det å bruke den tida der det er stille til å knytte kontakter og få på plass et samarbeid der vi får helårsturisme, at faktisk det kommer folk gjennom hele året, og vi forvalter naturen på en god måte, det er da vi skaper grunnlaget for de kommende generasjonene. Ja, for du snakker jo om samarbeid både med private og offentlig sektor, og hvordan er egentlig rammebetingelsene for den næringen du er i akkurat nå? Det har vært veldig vanskelig. Vi bor jo på en fjellgård. Vi er 35 kilometer fra Mo i Rana sentrum, men vi bor på en plass der det ikke er mobildekning. Vi mangler vei. Vi har en 5 kilometer lang grusvei som er eid av Statskraft, der det dyttes mellom Statskraft og kommunen på hvem skal ta ansvar, og da ender med egentlig ingen. Heldigvis ser det ut som det kanskje er på glid nå at kommunen og Statskraft og kanskje fylke får til et samarbeid. Det håper vi virkelig. Fordi at uten infrastruktur så får du ikke inn turisterne, og da nytter ikke hvor gode produkter du har. Og det gjelder jo også ut mot kysten med ferge og en del andre destinasjoner der de mangler god veiforbindelse. Så det er sånn, primærbehovene er ikke der.
Men allikevel klarer vi å skape noen ting. Men tenk hva det kunne vært hvis at folk ikke kjørte ut av dalen med følelsen av at, at bilen kommer til å bli ødelagt. Da. Mm. Det har jo akkurat blitt lansert en ny rapport om industrien i Helgeland og fra Menon, som rett og slett forteller hvordan man kan bygge ut infrastrukturen, og en ny flyplass er også vedtatt faktisk av politikerne. Så hva betyr den utviklingen som nå da Menon har pekt på fremover da? Det er vel 9000 nye arbeidsplasser. Det er i Q1 2025 så skal den nye flyplassen stå klar. Og det er klart, da må vi være der med produktene. Og da er det ikke nok med bare én aktør. Så det vi jobber med er jo egentlig å få opp Nord-Norge som en internasjonalt anerkjent dykkedestinasjon med flere bucketlist-plasser du kan besøke. Så både Plura, som er Nord-Europas største vannfylte grotta, Helgelandskysten, der du kan dykke ned, bare hente deg et kamskjell, åpne det, servere det sashimi, Saltstrømmen, som er verdens største tidestrøm, og så Narvik med alle krigsvrakene, så krigshistorien, og det å linke krigshistorien opp mot turismen også. Mm. Og du sitter jo nå i Oslo, men er det folk, skjønner man hva som skjer oppe i Helgeland her fra Oslo, Gryta? Jeg tror det begynner å løsne nå. Det å få ut kunnskapen om det, på en måte så er det jo rett timing nå, for at nå begynner vi å bli klar. Så det å komme med markedsføringen nå når man er klar til å ta imot folket er mye bedre enn å overselge før man er klar. Så ja, nå kan vi spread the word. You're spreading the word here now. Jeg synes det er utrolig spennende å høre, og den drivkraften som du og også mannen din da har for å lykkes, så er jeg helt sikker på at dere lykkes med det her. Hvordan har dere liksom, du snakket jo litt om digitaliseringen og nye nettsteder og sånn, hvordan har dere jobbet for å markedsføre det, liksom både for det norske markedet, men også for verden da? Vi har jobbet en del opp mot internasjonale magasiner, vi har gjort en del store dykkeprosjekter, blant annet i vår så fant vi et hurtigruteskip som har vært tapt i 80 år, like utenfor Hemnesberget, som er nabokommunen til Rana. Da. Og vi håpet jo at vi skulle kunne dykke det, men vi fant det nede på 280 meter. Oi, da må så du ha med deg en sånn, jeg vet ikke hva det heter. ROV, ja, vi leide inn i samarbeid med Hemnes kommune da, med midler fra de, så fikk vi leide inn noen med ROV, så vi har bilder fra skipet. Og det er helt fantastisk. Så da den holder du ikke med sportsdykkerlappen, da må du være proff. Nei, da tror jeg du må ha ubåt. Men det går ikke an å løfte den på et litt høyere nivå? Jeg har jo håpet at de kunne løfte den opp til kanskje 50, sånn at det er djupt nok til at ikke alle kan gjøre det, men at man klarer å følge med, sånn at det ikke kommer vrakplyndrere. Da. At man kan ha den på en strategisk plass, så du kan ha det som et undervannsmuseum. Wow, og det er jo litt sånn, du ser jo, du har jo den der undervannsrestauranten på Sørlandet og som har tatt av, så det virker jo som det er mye potensielle muligheter som ligger langs med kysten. Definitivt, vi ser jo globalt også så vokser jo dykkeindustrien. Det som er viktig er jo at det gir jo også et innblikk og kunnskap om havet og innlandet, om grotte, altså alt det potensialet som ligger når folk får bevissthet da. For det gjør jo også at vi er i stand til å ta vare på mer når vi vet. Når fikk du den ideen om at jeg skal begynne med dykketurisme? Stod du bare i hagen din og så utover? Og alle dykkerne som kom, ja, korrekt. Nei, men hva var inspirasjonen? Liksom? For du har jo drivet med dykking selv også. Jeg begynte jo med dykking etter vi startet firma. Så vi hadde jo dykkere som kom i en sånn jevn strøm, og de var veldig selvhjelpen. Men vi så jo at det kom flere og flere som ønsket tjenester. Så det vi valgte å gjøre var å bygge opp først en fyllestasjon med kompressor, og bare minimum det de måtte ha for at de skulle kunne komme seg til oss lettere, og så har vi bygd derfra da. Så etter vi startet firma så tok det 4 måneder før jeg gjorde mitt første dykk. Så jeg sto i kompressorrommet og fylte dykkeflaske før jeg noen gang hadde vært under vann. Hvordan klarte du å si ja til frieriet? For det var vel bryllupet, var store vann, var det bare sånn blob, blob, blob liksom? Nei, jeg kan love deg at han fikk jo faktisk ikke mindre enn 2 nei før han fikk ja. Oi, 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 under vann, eller var det over vann? Ja, han fridde første gangen under vann, det var i Meksiko. Men da fikk han blankt nei, fordi at han hadde ikke ring. Andre gangen også, da klarte han også å prestere fri uten å ha ring. Så hvis du ikke vil det her, altså du må gjøre det skikkelig hvis du virkelig vil det. Og det er litt den tanken også da, hvis du ikke tør å bli avvist, så klarer du heller ikke å holde ut i et ekteskap.
Wow, så alle gode ting tre? Korrekt. Nei, men hvordan fikk dere den ideen at vi gifte oss under vann, liksom, og inviterer alle gjestene? For da måtte jo folk ha dykkersertifikat for å være til stede. Det startet jo som en spøk, som det jo så ofte gjør. Der vi tullet om at ja, kanskje vi skulle gjort det inne i grotta. Det var litt det for å skape og vise det frem og få ut på en måte hvor magisk det der inne. Så det var på en måte motivasjon, og så tenkte vi tar noen nære venner i dykkemiljøet, og så får vi inn en prest dit, og så er det liksom greit. Og så ballet det jo på seg. Det var jo veldig mange av våre venner rundt omkring i verden som hadde lyst til å være med, og vi endte opp med 240 gjester, så vi hadde et svært partytelt ute på 300 kvadrat, storskjermer, scene, alt det som skal til. Og så livestreamet vi det ut, så vi trakk fiberkabel inn og telefonkabel inn, og så finske militærtelefoner så vi kunne kommunisere med utsida, så lyden også kom ut. Og så gifta vi oss da med livestream, så det ligger for øvrig på YouTube da. Hvordan skal vi finne den? Plura Cave Wedding, det er bare å søke på det, så finner jeg det. Så det er noe for andre også da, som har kanskje går gifteklar og lyst til å gjøre et annerledes dykk? Det var en enorm prosess å få det til, og så på en måte å gjøre det med alle sikkerhetstiltakene som skulle til da. Så vi hadde... Ja, vi hadde lege inne i kammeret, vi hadde sykepleier inne, vi hadde sikkerhetssjef både ute og inne, vi hadde logga, vi hadde 6 kamera som filmet alt det i hver tid, dokumentert alt for Guinness World Records, og så hadde vi ordføreren som sto ute på, ute på Atmelva der, sånn at vi ble jo også vidd 3 ganger. Så vi gifte oss 3 ganger. Han fridde 3 ganger, og vi gifte oss 3 ganger. Så vi hadde presten fra Belgisk Kongo som gjorde den første delen da, men han hadde ikke papirer i Norge til å på en måte gjøre det lovlig, men han var den eneste vi kunne få inn. Så ordføreren tok den andre offisielle prosessen mens vi var inne i grotta over telefon, og så hadde vi en siste for TV2 da, ute på kanten av Atmelva. Wow, for et eventyr. Ja. For et eventyr du har startet, altså. Ja, det er også begynnelsen på eventyret, da. Så det vi jobber med nå er jo å skape Plura Valley konseptet, og det å bruke, for dalen heter Plurdalen, og grotta heter Plura Grotta. Så det å bruke det vi har bygd opp for å kunne hjelpe andre til å komme inn, da har du på en måte en webportal, du har en mulighet for å boke, og du har et merkenavn, en merkevare. Så blant annet, vi har naboer som ønsker å åpne bakeri, vi har andre naboer som holder på med hundekjøring, så da begynner vi å snakke om å få til et helhetlig reiselivskonsept, der vi også får hjelpe andre opp. For det vanskelige er jo ofte starten, og det er da man trenger hjelp. Du har skapt ringa i vannet, for med andre ord. Jeg elsker ringa i vannet. Ringa i vannet og på land, for det er jo turisme også på land, som jeg forstår. Hva er det man gjør da? Er det grått? Det, vi har et samarbeid med Sætegrotta og Grønligrotta, som er 2 kommersielle grotter som drives veldig bra. I tillegg så har vi jo en saunapark som vi er begynt på. Saunapark, hva er det for noe? Det er selvfølgelig mannen min er fra Finland, ja. Så han ønsker seg jo en sauna for hver dag, altså en ulike type bastue. Så i dag har vi en tømret bastue nedatt med elva, og så har vi en teltbastue som vi tar med opp til et fjellvann, så du fer på tur, og så er bastua varm når du kommer opp. Tar du bastua, så svømmer du i fjellvannet. Vi har en plan om å bygge det neste steget, å bygge en bastue rett ved der vi har overnatting av det, der du har utsikt bare mot fjellet, så du ser ikke noe av det som er rundt, og det er ikke noe ferdsel forbi, så du er helt for deg selv i bastua bare med fjellet. Og så er det en grottebastu, der du sprenger ut i fjellet, sånn at veggene rundt deg er fjell, fordi at varmen kommer annerledes. Wow, aldri hørt om. Nei, Eita sauna, som er finsk tradisjonell bastu i 2 etasjer, der ovnen er nede, og også en røykbastu, finsk tradisjonsbastu. Så dere går helt nye veier? Ja, korrekt. Aldri gjort det før, og hva, du er jo sånn at du ser bare muligheter, du. Jeg er veldig glad i å se muligheter, og finne de folkene som gjør at man kan få det til. Og gjerne invitere inn andre. Jeg tror vi må slutte å være så redde for å sette hold på ideene våre, så hold på konseptene. Fordi at du skaper så mye mer i lag enn det du klarer å gjøre alene. Mm. Hvordan har folk i lokalsamfunnet reagert
på det du har gjort? Til å begynne med var det mye interessant. Det var kommentarer som, ja, men hva skal du leve av da, jenta mi? Med en sånn klapp på skuldra. Mens nå ser vi at det begynner å snu, og folk kommer og er interessert og ønsker å være med inn og ser at vi faktisk vil noe bra. For det er forskjell å si at du vil noe bra, og gjennomføre og vise at du vil noe bra. Så nå skjer det ting. Og du er en røys person, har jeg merket, og du er inkluderende og sånn. Er det mulig for alle å komme, eller er det spesielle turister du vil komme? Vi spiser oss jo, i deler av året så spiser vi oss jo veldig på grottedykkere. Men så har vi jo andre deler av året der vi nå driver og utvikler jaktturisme, for eksempel. Vi har jo 8000 mål med land. Hva jakter man på? Vi har jo elg, og det er jo naturlig forvaltning av bestanden da. Så vi har 2-3 dyr per år. I tillegg er det jo småvilt, og så har vi jo jaktbue som er ute i terrenget. Så det er jo neste steg er jo å pusse opp de sånn at du har overnatting ute i de jaktbuen, og de er jo strategisk plassert sånn at de har utsikt overalt. Du kan jo vanligvis sette jo inne med kikkert i de buen, men det å kunne overnatte der og vokte til den utsikten, det kan du gjøre hele året. Vi snakket litt før du kom om heltene dine og sånne ting, og da ble jeg litt sånn overrasket. Espen Barth Eide, liksom. Ja. Hva var det for noe? Det er politisk. Det er det å se at noen faktisk tør å stå i det og tør å ta de vanskelige sakene. Han kjører veldig på med den klimabiten nå og tar et ansvar for fremtiden. Arbeiderpartiet er jo et styringsparti, og de ser de store linjene. Jeg tenker det å se den jobben som blir gjort uten at man kanskje er den som står fremme i rampelyset. Da. Og så er han veldig inkluderende, så har hjulpet meg mye. Så han dykker han også, eller? Vi har hatt han i vannet. Hadde han i vannet, ja. Han hadde jo avduking av det bygget vi skal, signalbygget vi ønsker å bygge. Vi har lyst til å bygge et dykkesenter ved grotteinngangen i en etasje, et miljøbygg da. Der du får en restaurant og basseng for at du skal kunne holde dykkekurs hele året. Så når vi hadde fått 3D-tegningen fra arkitektene, så var han oppe og hadde avdukingen av det. Wow, så spennende. Så ja. Du jobber både med politikere og offentlig sektor og andre aktører? Alle som har lyst til å fortelle noe. Ja, så ja. Hva er rådet ditt hvis folk går med en sånn drøm og lurer på, jeg har lyst til å gjøre noe helt annet? Enn å jobbe i helsevesenet eller andre steder. Hva skal de gjøre da? Kan du gi noe sånn råd? Jeg tror man må tørre å ta steget, og så må man tørre å stille spørsmål, og tørre å snakke om det, og ikke nødvendigvis verne så mye om ideen, fordi at det er du som setter med drivkraften til din idé. Det er du som har den driven som gjør at det kan realiseres, på den måten som du ser at jeg her treffer i markedet. Sånn at det er egentlig ta steget og spør om hjelp. Send en mail. Jeg skal svare. Så bra, og du tror det er muligheter for grotteturisme andre steder i Norge også? Innenfor dykking så er det er litt spesielt fordi at Pluragrotta er så stor. Det er Nord-Europas største. Hvor stor er det? 2,6 kilometer lang, og så er det rundt 30 meter bred og 10 meter høy i de fleste partiene. Men i generell turisme så tror jeg det å tørre å satse på nisje er det som kommer til å gjøre at vi lykkes, for det er det som gjør at vi skiller oss ut blant de andre i Skandinavia da. Fordi at hvis du er i Japan og du vil til nordlyset, så ser du ikke på om det er Tromsø eller om det er Sverige eller om det er Finland, så du må skape de spesielle ekstra tingene. Det er det vi må være gode på, så må vi tørre å stå i det og vise det frem. Og du tror Helgaland klarer det sammen? Ja, det tror jeg. Det er jeg ganske sikker på. Nei, men tusen takk. Det har vært fantastisk å bli kjent med deg, og jeg gleder meg selv til å komme oppover, for det her er utrolig, utrolig spennende du har skapt. Jeg håper at det inspirerer andre som har hørt på. Og ja. Dere er hjertelig velkommen. Absolutt, hvis ikke det er noe mer vi skulle ha pratet om. Jeg ser litt på teknikerne våre selv nå. Men hun smiler, og vi er kvinnesterke her i dag. Og tusen takk for at jeg fikk lov til å lede den lille samtalen vår. Og jeg håper at andre blir inspirert av kvinner som Ina. Takk.